klå Viking på hjemmebane I kveld, mens Viking de satser enda høyere enn en topp 3-plassering. De rett og slett med I gullkampen. Så skal man vinne gull I kamp mot et lag som Bodø-Glimt. Lillestrøm bort ballen på egen banehalvdel, og en avslutning fra Sande Svendsen blir for så vidt grei redning. Får den langt bort I kroken, Svendsen, men ikke med nødvendig kraft da. Nick Agostino. Utsagi gir Viking tillatelse til å fortsette dette angrepet. Patinama inn til Løkberg, som drar til. Men langt over mål fra... som stjerner ballen. Fordel også her markerer Sagi. Det Solbakken driver fremover. Det Agostino. Han prøver å løfte den bort I lengste kroken. Bare fotball, men absolutt alle lagidretter. Det en stor del av underholdningspakka. Og her det Salvesen. Agostino. Lillestrøm kan kjøre kontra. Går seg inn I trøbbel, det Løkberg som gjør en solid jobb på midten for Viking. Sande Svendsen lyst til å prøve børsa, og gjør også det. Svendsen Christiansen klarer faktisk ikke å få ordentlig kontroll og gi for Viking her. Starter med at Løkberg vinner ballen, ikke bare stopper han en potensielt farlig Lillestrøm-overgang. Sender Sande Svendsen opp I et brukbart hvertfall. Står helt alene, litt sløft av Lillestrøm. Kommer til en god innleggsposisjon I stedet for Svendsen. Løkberg da, lyst til å prøve venstre, gjør også det. En retningsforandring, men nå Ibrahimaj til Hoff, overlater til Ibrahimaj igjen, som går for en avslutning. Skremmer Patrick Gunnarsson I vikingmålet. Dynama mot Salvesen, som får gå opp. Husk alene der, hva skjer med Ruben Gabrielsen I den? Menneskommet innkast, høyt I banen. Skjervik må slå den inn I boksen hvis de ønsker å prøve å skaffe seg en siste mulighet her I Lillestrøm. Gjør ikke det Skjervik, og da... Ja, begge lags trenere har hatt litt å tenke på I pausen, men det I hvert fall en offensiv innstilling både hos Morten Jensen og Simon Mesfin inn til denne andre omgangen, begge. Her I hvert fall mye plass for Shane Patinama. Bevegelsen I Diagostino god, og her Diagostino! Ja, det kampens desidert største målsjans. Hedenstad Christiansen, han får vist hva han god for. Første avslutning her så hard, og det ganske kort hold. Så han på returen, der Salvesen igjen forsøker seg med pannebrasken. Så klarer han ikke helt å finne balansen og komme ordentlig rundt over ballen på den siste der, Diagostino. Dragsnes skjønner seg på Haugen. Står imot fint, men får tilbake ballen Dragsnes. Kommer seg forbi en mann til. Fortsetter her Dragsnes! Og setter han på utsida. Så kan det ikke være lenge før kampens første et faktum. Sande Svendsen vinner ballen. Se her Viking I overtall. Svendsen går på egen hånd. Ut til Diagostino! Der kommer han på Viking! Nick Diagostino I Zlatko Triplets sitt fravær. Så det han som sender de mørkeblå I ledelsen. Ballen blir vel faktisk taklet. Sande Svendsen som rapper kula. Det var Vetle Skjervik. Så Skjervik et desperat forsøk prøver å rett opp I feilen, men ender opp å spille ballen rett på støveren til Diagostino. Norsen. Gjort av Dragsnes. Kjempeflekket gjort, faktisk. Åpner seg opp masse rom her nå. Og så det en lang tå som sørger for at den forsterkninger inn I troppen da. Kunne også hentet tilbake Kvia Egesvog, som nylig gikk på lån til Scheid. Synes at det ble litt for...
første vegg involverer seg, så gjør han det smart å få dyttet den ut av feltet I hvert fall. Solbakken. Og den fin og brekk, hallo! Som får såpass dårlig treff at den, ja, den var ikke var over linja, faktisk. Da kan Lillestrøm gjøre bytte sitt. En bra slått innlegg fra Solbakken. Kanskje der Brekalo aller rasest. Han løper seg fri. God bevegelse, et bra forsøk. Lundemo, ferdig spill for I dag. Dragsnes å sikte på, får faktisk ballen fram til Dragsnes. Så Ibrahimaj, med en avslutning som triller godt stykke på utsiden av målet. Byggen som ble kastet inn, hu og hast på matchen her, Bjørsol, som måtte kaste inn håndkle. Hurra at Haugen måtte starte, overlater arbeidsoppgavene til Viljar Vevatne innpå. Til det samme Svendsen. Som har vært ute siden til juni. Anker, fint å få tilbake han for Lillestrøm. Samme Svendsen. Så er med og skal prøve å være med å bidra offensivt for Lesko her nå. Snart inn I de siste 10 minuttene. Denne kampen skal avgjøres. Skikkelig sluttoffensiv. Dragsnes fint gjort igjen. Og her da, Ibrahimaj! Ja. Igjen så det ikke. Skjærvik får ikke den fram. Så det Solbakken da med høyre. Og for en goal! Markus Solbakken gjør det igjen! Med et vidunderlig langskudd, så sementerer han denne kampen. Affiserer han noe annet enn det som skjer på vann for en rakett. Fra Solbakken, helt opp under bøylen. Det har vært prat om serie C og veien videre for flere bytter her også. Tangen som går inn ut, men jeg kommer her med nyarbeidet sin, Langås fra Vanheim. Så en Austbø skal på her, samme Svendsen. Skogvold, her går en avslutning. Her. Og I foran, og der kommer reduseringen I hvert fall for Lillestrøm. Det glimrende gjort av Henrik Skogvold. Det jo en lekker goll, og det Skogvold og Lene Olsen nærmest på egenhånd som ordner det. For det ikke veldig mange andre alternativer. Slapp ut til venstre. Dragsnes med innlegget, og her da! Kvelleggeren! Og der! Vi av en vikingspiller ut I hjørnespark! Banker den I
på lenge til rette. Det neste inn I boksen. Der når ikke Tønnessen opp, og da denne matchen ved veis ende. Roitzagi blåser I sin fløyte. Bjarte Lunde Årskjær, Morten Jensen.